det dukket for eventyr. Og i dag har vi fått med oss Frank Goldin og Lise, som skal snakke om padleekspedisjon og eventyr i Águas aumentam pra quem se atrever a enfrentar as ondas, trovões e relâmpagos, ideal pra boiuna olhar. Nå vi nede på Statoil stasjon, nede ved Hamangskogen. Og vi har da en sånn fri kaffekopp. Som betaler en 100-lapp, så kan jeg fylle den så mange ganger jeg vil i løpet av et år. Så her hender det at jeg overnatter og står opp og tar morgenkaffen min, eller kveldskaffen min, før jeg legger meg. Men enten en veldig god bok, men det hender også at det blir Morgan Kane. Det ikke veldig trivelig her, men det praktisk i den forstand at jeg kan ta en kattevask i vasken og få morgenkaffen min uten å måtte fyre opp en primus, som jeg selvfølgelig også kan gjøre, men det blir litt mer styr. Det ikke her fordi jeg liker camping, fordi jeg må, det praktisk. Jeg har ikke noe sted å bo. Jeg har ikke hatt råd til leilighet på en stund. Begynte jeg å se etter muligheter. Jeg måtte selge leiligheten. Kom inn i et forferdelig økonomisk uføre med et overheng fra over lang tid, hvor jeg ikke hadde åpnet postkassa med en gang, og med da purringer og inkassosaker som baller på seg fordi faren på boligspår satt på alle pengene mine, så jeg kunne jo ikke betale regningene, så det var ikke noe vits i å åpne postkassa, så da bare ble det enda veldig mye verre. Jeg har ikke turt å regne på hvor mye jeg har tapt, men veldig mye. Et livs arbeid. Pluss litt til. Som har gått i lommene til disse kaksene som manipulerte dette spillet, og jeg blir sittende her. Forskjellen på å bo her og bo i Norge under litt kummelige forhold, enkle forhold i en bil, dramatisk, men det også et dramatisk valg jeg har gjort for å være i den situasjonen. Jeg valgte å selge en leilighet jeg eide, det vil si banken eide en vesentlig del av den, og investere i kajakker, som vi ser bak oss her, som en del av å kunne invitere andre til også å oppleve dette området fra kajak. Ja, nå bor jeg faktisk på det området jeg kjøpte en leilighet i sin tid, akkurat nå, i den bilen der borte. En gammel 94-modell som holder en litt annen standard enn det jeg hadde tenkt meg, med hensyn til komfort og plass, men det en løsningsmodell som har tvunget seg fram. Alternativet at jeg skulle da gått helt til grunne, rett og slett. Ja, det den bilen som får livet til å fungere akkurat nå. Så den stor nok til at jeg kan trekke ut her og få en køye. Har jeg litt mat her og noen klær her. Så i kjølvannet av dette her så var jeg rimelig fedd opp av både økonomi og det norske samfunn, og hadde litt lyst til å gi det hele fingeren. Bo i en bil i Norge når det kaldt, det ikke noe særlig luksusliv. Her så samfunnsstrukturene, sånn som jeg opplever det, mye flatere. Det vil si, du kan bo i jungelen, du kan padle en kajak, og du blir møtt som den du Og særlig blant indianere så
så ser de mer på hvem du er enn hva du sier. I Norge så blir er min opplevelse at du blir sett mer på som hva du eier, eventuelt hva slags jobb du har. Så det er en vesensforskjell. Fuck up, ja. Når du tror bunnen er nådd, kan det alltid bli verre. Ok. Ja, den her har stått her i mange år. Dette prosjektet heter noe så prosaisk som 7,3, som er et av de fineste prosjektene, ble solgt ut som, fordi den er rett til vannet. Ja. Og for meg var det et clou fordi jeg padlet kajak, og det var i nærheten av kajakklubb og så videre. Ja. En av de beste tomtene, dette her. For meg, ja. Og jeg følte meg ganske trygg over at man i Norge kunne faktisk kjøpe en leilighet på prospekt, og jeg kunne godt godkjenne at ok, det ble noen måneder forsinket, eller det er vanlig, kanskje til og med et år. Det er mye. Andre har fått erstatning for et års forsinkelser. Da jeg ble forevist dette prosjektet, så var ikke det gule huset her i prosjektet. Da var hele området fritt, og ingen sa noe om noe dragehodeblomst. Og plutselig så var det et hus der som ingen hadde fortalt noe om. Og de hadde da oppdaget en fredet blomst som trenerte hele greia, så de slapp å få noen naboer mellom seg og vannet. Og verre enn det er faktisk ikke bygget. Og de satt på pengene mine i 6 år og tok skyhøye lønninger til seg selv for å trenere saken. Jeg er så frekk at jeg sier trenere saken, at de gjorde det for å trenere saken, for åpenbart så hadde de ikke tenkt å bygge dette her. Jeg tør påstå det. Forarbeidet var for dårlig gjort, de ville bare tjene penger fort og stikke av med pengene. Og det har de gjort. Etter å ha blitt lurt, rett og slett, av storkapital i Norge, med Akta i spissen og Fornebu-utbygging, så tappte jeg så vidt mye penger at jeg har ikke midler til å bygge meg opp i Norge på normalt vis. Så det å bruke den ekspertisen jeg har som padler, og etter hvert også kunnskap om livet på og i elvene, så tenker jeg at det er en viss mulighet for at jeg kan ha en plattform, en yrkesplattform, kombinert Brasil-Norge. Så jeg padlet i Tapajós-elven i Amazonia første gang alene, uten å kunne språket, uten kart, uten erfaring i Amazonas, men erfaring som padler, og oppdaget verden litt på nytt. Der var det andre regler som gjaldt. Jeg var så langt unna problemene i Norge at jeg kunne ikke gjøre noe med dem der, så jeg bare mentalt kunne ok, det er på andre siden av Atlanterhavet, jeg bare glem det, for det er ikke noe vits å tenke på det, jeg får ikke gjort noe med det nå allikevel. Og da fungerte livet på noe vis der, for meg, bra. Og jeg ble kjent med noen mennesker, og indianere og halvindianere og litt sånn forskjellig, og opplevde ting som jeg ikke kunne oppleve. Jeg bare sier det til kamera, Forlandia. Det er Forlandia, like om hjørnet her. Sist jeg var her, så var det 6 meter høyere vann. Enda en kilometer eller så får vi se dette pumpehuset som er nevnt i bøkene. Det var Amazonas største byggverk på den tiden. Se eu soubesse que tu vinhas, mandava varrer a estrada
Pingava pingos de cheiro, sereno da madrugada. I 2006 visste jeg ikke noe om dette her, så jeg gjorde store øyne. Jøss, hva er dette? En amerikansk by fra 30-tallet, midt i jungelen i Brasil. Hvor kom den fra? Så fikk jeg vite etterpå da, at den het Fordlandia, og at Henry Ford ville bygge en mønsterby som produserte latex til bilene sine. Så han ble uavhengig av asiatisk latex. Og det var ikke så greit, det var varmt her, det var klima han ikke kjente. Og det å dyrke gummi sånn på samlebånd, det er ikke det samme som å lage T-Forder. Levende vekster er ikke dødt metall. Så han sleit fælt både med naturen, men også med folkene, som heller ikke tenkte som amerikanere. Så hele prosjektet endte opp både i opprør og kaos og egentlig en katastrofe for de som jobbet her, og Henry Ford var så flau at han faktisk aldri satte sine ben her. Pingava pingos de cheiro, sereno da madrugada. Så på slutten av 20-tallet så hadde Fordlandia et utmerket helsevesen her, et sykehus til og med. De beste leger i verden. Det forhindret ikke at lederen på et tidspunkt, norsk etter det Oxholm, mistet 4 sønner og døtre. De døde av klima- og tropesykdommer. 90-talls mennesker døde. 30 ulykker og det er veldig varmt, ser du nå. Da kommer det litt mindre gummi. Her, hvis du da tar en hel halvmeter i slengen, så kommer du jo virkelig til å risle med i bøtta. Da bruker vi større bøtter også. Så, men her så tar de så lite av gangen at de ødelegger ikke trærne. Av og til har de klesnor i trærne og hønene rusler rundt. Så de gummitrærne her lever lenge og har det kanskje bra, jeg vet ikke, men det blir i hvert fall ikke ødelagt. Uns que fazem, como se diz, malvadeza, colocavam terra, uns colocavam pedra, e aí parou. Pra pesar. Pra pesar, pesar, e aí pronto, aí coisa outra. I blokker, før det blir garantert en væske eller så. Dette har de holdt på med i 14 år. Området omkring Fordlandia, eller Tapajós-elven, er ganske flatt. Og det er veldig få landemerker som folk kan orientere seg etter. Så da Fordlandia ble bygget med dette vanntårnet, så det ble en av de kjente landemerkene som folk kunne orientere seg etter langs etter elva. Og her vi står nå, så er trærne litt høyere enn det er på bildet, men vi har altså vanntårnet nå bare en 40-50 meter unna. Det skal være 50 meter høyt. Skal vi rusle bort og se på det? Ja. Når det går, så skal jeg Så originalt fra 20-30-tallet, og det funker åpenbart i dag veldig bra. For den samme tanken som vi snakket om tidligere, tar da imot dette vannet, og fallhøyden gir trykkvann til hele byen Fordlandia, som er i bruk.
den dag I dag. Min navn Frank. Sebastian. Sebastian. Sebastian, han passer på dette anlegget her. Og han minner litt om ringerne av Notre Dame, men det skjemmer ingen. Dette pumpeanlegget, det fungerer helt greit. Nå ikke jeg noe ekspert på 30-talls amerikansk teknologi, men det pumper vann fra midt ute I elva her. Apparelli original, si. Verdade. Det original. Pittsburgh. Pittsburgh, Des Moines Steel Company. 84 år gammelt, sa. Står det årstall på den? Nei, det gjør ikke det, skjønner du. Det ikke noe tvil om. Vi befinner oss nå I fabrikkbygningen, hvor de innfødte gjorde opprør mot Henry Ford, blant annet med å ødelegge stemplingsuret. Det var noe de ikke var vant til og heller ikke ønsket. Og det skulle ikke forundre meg om dette plassen til stemplingsuret, her vi står nå. Det sies at Henry Ford var sykelig opptatt av klokker. Når han så en klokke, så passet han på at den skulle alltid gå rett. Det sies at alle klokker var engstelige når Henry Ford var I nærheten, for da skulle han til å stille dem. Og dette passet dårlig med de innfødte som sto opp med sola og ikke etter en klokke, og de innrettet seg etter vær og ikke etter et stemplingsur, så dette brøt med deres indre natur, som da kommet fra jungelens natur. Og når det busser I området den dag I dag, så går bussen når den full, og ikke på et bestemt klokkeslett. Og det jo rimelig I deres tankesett at når en buss full, så det ikke noe vits I å vente, for da den jo full. Eller hvis den tom eller halvfull, så det ikke noe vits I å dra, for da det jo plass til flere. Og dette jo et helt annet tankesett enn det amerikanerne og Henry Ford var vant til, som ville skape 365-dagers-arbeideren ut av de innfødte her. Og det viste seg å være umulig, I hvert fall med de midlene de brukte. Og en av midlene var stemplingsuret, som da ettertrykkelig ble knust av de innfødte. Førsteklasses amerikansk hus, Villa Americana, og en av de innfødte som soper løv, men det ser litt for lovent ut. Dette var hovedgata. Det ser ikke ut som at det mye trafikk her nå. Det ikke så mange som bor I disse amerikanske boligene heller. Men på et tidspunkt så ser jeg at de har skiftet ut brasilitten med takstein. Og brasilitt, som vi har vært inne på før, med asbest gjør disse murhusene tilbakerovne, fryktelig varme. Forterer solvarmen, men det var det motsatte som skjedde, at den reflekterte innevarmen tilbake til huset. Ja, nå står vi på verandaen blant amerikanernes beste boligkvarter. Her var det bare de høyerestående ingeniører som bodde. Et par av disse husene okkupert av innfødte. De fleste ikke det, de like forfallende som her vi står. Og taket lekk, for å si det mildt. Dette stedet, eller dette boligkvarteret, ble lagt på et naturskjønt sted med utsikt over elven. Og den tid var nok trærne litt kortere, så utsikten var praktfull. Samtidig, opp alene her, så ble det plantet mango
med den følge at nå er det vanvittig mye mangofrukter som bare detter ned og kan plukkes eller ikke bli spist. De råtner, og apene forsyner seg av og til. Noite escura chuvosa, canoeiros temem navegar. O perigo nas águas aumenta pra quem se atrever a enfrentar as ondas, trovões e relâmpagos. Ideal pra boiuna boiar, com seus olhos gigantes brilhando, esperando pra se alimentar de algum barco com pescadores. Hard labor in 95-degree heat and humidity, pouring rain, primitive living quarters, food that had often gone bad. On numerous occasions, the workers revolted. But the Americans, with the help of the Brazilian military, had the revolt put down. Nå er vi på kirkegården et par kilometer fra Fordlandia, og tar og ser om vi finner noen graver fra Oxholm-familien. Og i 1929 så var det 90 som lå her. Og da sier historien at 30 av de var fremmede som kom på Fordlandias jord. Det sier ikke noe om hvordan de døde, men det kan jo være at de er blitt tatt av dage. 92 i 29 og 300 allerede ett år etterpå. Så hvis en da regner tredobling per år, så er jo det ganske formidabelt. Et raskt blikk rundt her sier at det er veldig mange døde, veldig mange kors. De veltede kors flere steder her. Mens noen graver er tatt pent vare på. Det ligger kranser. De fleste kransene har plastikk, så de holder seg. Det er store muligheter for at amerikanerne er sendt hjem i kister til USA for å bli begravet der. Ett år etter at det begynte, 1929, så begynte folk å dø som bare det. Jeg nevnte da disse 90 i 1929, og så 300 året etter. Og vi ser på gravene her at det er veldig mange som dør i 33, 34, 35. Normalt på gravsteder i dette området så er det mange dødsfall blant barn før 5 år. Og så er det veldig få mellom 5 og 70. Men når de har passert 70 igjen, så begynner det å bli flere. Mens dette er atypisk for en gravlund i Amazonasområdet. Navnet hans? Jon Tidemann fra 34 her. Det høres jo litt nordisk, kanskje til og med norsk ut. Hvis vi ser på disse korsene rundt her, fra 34 og 35, så er de brent. Og det jeg tror har skjedd her, er at de på brasiliansk maner har rett og slett ryddet dette terrenget etter at det er blitt grodd igjen. Og så brent det ned for at det skal ryddes og plantes og bli pent etter hvert. Cobra grande já fez banzeiro, redemoinho pra ela virar, rema, rema, canoeiro. A canoa não sai do lugar. Cobra grande já fez o banzeiro, redemoinho